og Bertelåsten Larvik har de råeste og de beste bilene. Kutt! Takk, ja da har vi den. Neida, vi på Bertelåsten Larvik, vi har bil for alle. Til både håndverkeren og familiebilen som har plass til alle kidsa. Og også til deg som ønsker det lille ekstra. Vi setter kunden først. Velkommen til oss!